Gratulerer med en fantastisk tredjeplass. Jo, takk. Det var veldig mange situasjoner der, og etter at du har overlevd noen, så tenkte vi at det var en stor mulighet for å komme tilbake, men hva slags følelse sitter du igjen med etter dette finalebordet? Nei, det var jo en berg-og-dalbane. Det var det. Det var det for ganske mange. Det var en del spennende spots, det må jeg si. Og så var jeg heldig i en del all-ins. Det var jeg. Klarer du å være fornøyd med tredjeplass akkurat nå? Det, hvis du sier ja, så lyger du egentlig til deg selv, for du jo egentlig aldri fornøyd med mindre du vinner. Men hvis du ser på helheten, så jo fornøyd med en tredjeplass. Men sånn som når vi satt og hadde ganske lik stekk og var trevis igjen, så kan du ikke si at den fornøyd. Det kan du ikke. Blant de to som igjen nå, hvem det du holder som favoritt? Jeg holder Thomas som favoritt. Det gjør jeg. Gratulerer med tredjeplass. Takk.